Jens Anton Paulsen var født på Rjukan, men var nylig ferdig med 2. divisjons befalsskole i Fredrikstad når krigen kom til Norge. Paulsen deltok i felttog i Østfold i april 1940. I 1941 flyktet han til Storbritannia, hvor han ble tatt opp i kompani Linge og fikk raden Fenrik. I 1942 ledet Paulsen Gross 2, altså fortroppen til Gross, som skulle gjennomføre freshman-aksjonen. Den første sabotasjeaksjonen mot hydrogenfabrikken på Vemork. Etter freshmans-tragedien ble gruppen reorganisert som Swallow. I 3 måneder ventet han og Arne Kjelstrup, Knut Haugland og Klaus Helleberg inne på Hardangervidda. Den 17. februar i 1943 ble det forsterket av 6 mann, og sammen skulle disse gjennomføre operasjon Gunnerside. Paulsen var med i dekningsgruppa som skulle holde vakt, slik at Rønneberg og sprengningsgruppa kunne sprenge tungtvannskjelleren. Han var også med i flere andre aksjoner under krigen, og da Leif Tronstad ble skutt mars 1945, overtok han som leder av operasjonen Sunshine. Etter krigen tjenestegjorde Paulsen i en rekke lederstillinger. Han var blant annet sjef for den dansk-norske FN-bataljonen i Gaza i 1960. Og gardesjef i Hans Majestet Kongens Garde fra 1961 til 1965. Han ble utnevnt som oberst i 1968. Paulsen endte sin tjeneste i Forsvaret i 1982, og brukte etter dette mye tid på fjelleiendommen sin inne på Hardangervidda, nær Møsvann.